store programmer i FN blant annet som går på dette med klimaspørsmål, men vi skal ta fatt på det regionale eller distriktsvise. Og som ved tidligere kull, så har vi da vært heldig fått Astrid Viamork, som jobber i Brattmarkedsynet, som kan løpe på fingrene og stelle virkelig med det. Så takk for at du kunne komme. Jeg håper at det både denne gang, og at vi kan komme tilbake til det senere. Ellers så er jo programmet knyttet til, i dag, så er det Mattilsynet, og så får vi Arbeidstilsynet etterpå. Der vil, har det også blitt et personskifte, for han måtte reise utenlands, han som hadde oppdraget. Der får vi en lokal seniorrådgiver, eller Johan Utby, som her fra Kristiansund, som tar den biten, tidligere politimann. Og så går vi over til noe som vi er kanskje de fleste av oss ikke så veldig mye inn på, men det er det store perspektivet, det er strålevernet. Det nukleære temaet rundt omkring oss. Enten det er mindre uheld, eller om det er litt større som går helt internasjonalt. Det er ingen som bryr seg om det er kommune eller landegrensen når det gjelder nukleære spørsmål. Så det er et veldig tungt spørsmål, og der har vi virkelig fått folk fra strålevernet. Det er også et personskifte, men vi får nå presentert stoffet. Og så på slutten av dagen så skal vi gå gjennom disse gruppeoppgavene som jeg fikk i går. Og har sett en del gjennom det. Det vil også være litt til og fra i dag, så jeg vil gå litt inn og se på det. Men det skal for oss presentere. Alle skal være til stede og høre på hverandre for å gå gjennom. Det er viktig en arbeidsform som skal, hvor det skal profitere på det at vi lytter til hva andre har tenkt om et annet tema, eller har kommet tenkt på det samme temaet, men altså kommet til andre vurderinger. Dette er jo ikke en spørsmål om å svare de riktige svarene, men det er å delta i en gruppeprosess for å være med og meisle ut resonemanget til en problemstilling. Det skal vi komme tilbake til og håpe at dere lærer og har, synes at dere har lært litt når det gjelder dette med det, ambisjonen på en høyskole, hvordan dette med gruppeoppgave kan fungere rent pedagogisk og gruppemessig. Astrid Viamork, du har timen. Vær så god. Dette ser vi frem til, og jeg må si at jeg må gå litt til og fra i dag, men jeg håper at du forstår at jeg også har interesse av å sitte og høre på deg. Ja da, det går nok helt greit. Skal vi se. Vil du sitte her? Eller? Nei da, jeg må nok stå, jeg. Ja, navnet mitt er Astrid Viamork, og jeg er, som det står der, seniorinspektør i Mattilsynet, distriktskontoret for Nordmøre. Jeg må si, jeg misunner deg. Jeg hørte det programmet utover dagen, det var kunne gjerne vært med. Særlig det med strålevernet, for etter ulykka i Tjernobyl har vi jobbet en masse med radioaktiv forurensning. Vi hadde 25-årsjubileum for ikke så lenge siden etter Tjernobyl-ulykka. Vi kan sikkert også feire 50-årsjubileum etter den senvirkningen etter Tjernobyl, dessverre. I presentasjonen så ber jeg legge merke til headingen. Altså, Mattilsynet er daglignavnet vårt, men vi heter altså egentlig Statens tilsyn for planter, fisk, dyr og næringsmidler. Så vi fanger i oss hele næringskjeden. Det som ikke står der, det er innsatsfaktorer, altså gjødsel, biprodukter, emballasje. Så alt går inn i sekken Mattilsynet. Jeg er av fag veterinær, men det er ganske lenge siden jeg var kliniker. I denne presentasjonen så har jeg lyst til å ta fram den normale organisasjonen. Mattilsynets organisasjon og oppgaver i hverdagen, i den normale situasjonen. Og så har vi også en beredskapsorganisasjon. Men det tror jeg er viktig å ha med seg, at hvis ikke den normale organisasjonen fungerer, så fungerer i hvert fall ikke beredskapsorganisasjonen. For hele hensikten er jo at selv i en spissa situasjon, så skal stort sett alle gjøre det de er best på og det de gjør til daglig. Så derfor så er det veldig viktig at vi er trygge på den organisasjonen vi er i, og de oppgavene vi har i dagliglivet, at vi takler det.
da takler vi jo en stresset situasjon. Jeg vil si litt om organisasjonen vår i dag. Og dette er litt både og, fordi at vi er akkurat i en omorganiseringsprosess, så jeg vet egentlig ikke om dette stemmer i morgen. Men fra 1. februar 2015 så er vi i hvert fall omorganisert, men vi vet ikke riktig hvordan. Det som er sikkert er at vi har en administrerende direktør på hovedkontoret i Oslo, han Harald Jein. Og at vi er rundt 1300 ansatte, og at vi ble opprettet i 1. januar 2004. Etter den tid så har vi da vært omorganisert en gang til, i 2008, og nå er vi på tredje runden. Vi styres jo av tre departementer, og det er landbruk, fisk og helse. Og det sier seg jo nesten selv hvis jeg tenker over at vi har den oppgaveporteføljen med fisk, dyr og næringsmidler. Vi har et hovedkontor som er litt desentralisert og organisert, men hovedtyngden sitter nå i Oslo. Så har vi åtte regioner, og så har vi da distriktskontorer. Jeg har bare skrevet opp sånn, vi har et stammespråk i Mattilsynet, så vi prater om RK, HK og DK. Så altså, MT det er Mattilsynet, og hovedkontoret er HK, og det skjønner jeg ikke. Vi har tre nivåer. Et distriktsnivå, som er det utøvende tilsynet. Det er vi som gjør jobben. Det er vi som er ute og kikker. Så har vi et regionnivå, som da er klagesaksbehandler for våre vedtak. Så hvis jeg nå fatter et vedtak overfor en av dere, hvis dere driver en butikk eller kiosk eller har et fjøs, og dere er uenige med meg og vil klage, så har det per dato vært slik at det er regionkontoret som behandler den klagen. I hvert fall fra 1. februar 2015 så er det nederste leddet utradert. Det vil si vi skal være der og vi skal gjøre akkurat den samme jobben, men vi er et selvstendig forvaltningsnivå, så da blir det region som blir det nederste forvaltningsnivå, og det blir hovedkontoret som blir klagesaksbehandler. Jeg tror kanskje ikke at det vil merkes så mye for virksomheten, egentlig. Litt om vår region. Vi er den største region i produksjon. Altså, Troms og Finnmark er jo større i geografi, men der bor det jo relativt færre personer, og det er færre virksomheter. Så vi hører til Trøndelag, Møre og Romsdal, og har vårt hovedsete i Steinkjær. Der er regionnivået plassert. Det som er viktig, det er jo hva som er målet for det vi driver på med. Sikre helsemessig trygg mat, det er mål nummer én. Det overordnede målet. Trygt drikkevatn, det er jo en del. Drikkevatn er jo vårt viktigste næringsmiddel. Og det er ferskvare, husk på det. Så er det å trygge god helse for planter, fisk og dyr. Og så har det jo kommet inn et nytt aspekt i det med dyrevelferd, at etikken har kommet mye mer på banen. Altså et dyr, en ku eller en gris eller en kanin eller hva det er, har en egenverdi. Det er nok en del som sliter med å fatte det, og det samme gjelder jo for en fisk. En fisk er oppdrettsmær, har en egenverdi som individ. Det er viktig å ha med seg. Og hvis jeg ikke har ført meg litt i media nå, så har det jo vært et stort fokus på det med mosjon av storfe. Kyen går jo stort sett løse inne i fjøsene sine i dag, men allikevel så er det et krav om at de skal ut under åpen himmel. Ikke helt enkelt å få gjennomslag for det alltid, for det krever mye innsats fra den som har dyra. Det krever areal og det krever investeringer, og dyra har det kanskje nok så greit inne, men kravet er der.
Så det med å fremme god dyrevelferd og respekt for dyr og fisk, det er et viktig fokus. Så skal vi også da ivareta en miljøvennlig produksjon, altså sprøytemidler og sånne ting skal jo brukes etter et strengt regelverk, og vi fører tilsyn med utsalg av plantevernmidler og at ikke slike som meg som driver litt sånn hobby-tomatdyrking får lov til å kjøpe det jeg synes jeg skulle hatt av sprøytemidler. Det er bare de som er sertifisert for å behandle sånne ting som får lov til å bruke det. Så er det jo da kvaliteten og på alt som går inn i matkjeden. Fra jord, fjord til bord. Og det er utrolig mye. Det som man kanskje fort glemmer, det er at det med plantehelse er et viktig tema. Og vi tenker ikke så ofte over det, men vi kan få inn planteskadegjørere i Norge som ødelegger all skogen vår på ganske kort tid. Og vi er, mange av oss, når vi er i sydligere strøk, så har vi lyst til å ta med oss inn en plante eller et eller annet sånt. Jeg rekker opp han og den som aldri har hatt lyst til det. Men det er veldig dumt. For det kan få uante konsekvenser for miljøet vårt. Så vi er litt sånn regelverksryttere da. Vi skal jo også bidra til verdiskapning på matområdet, og der er jo dette her med småskalaproduksjon et satsingsområde har vært i Norge i lang tid. Og det er jo vel og bra. Mange driver jo veldig seriøst og med kortreist mat. Men de kommer jo inn under det samme rigide regelverket, og det kan være tyngre for en liten bedrift som ikke har en fulltidsansatt kvalitetsleder og takler alle kravene. Men det er veldig mange seriøse, gode bedrifter. Alt vi gjør, gjør vi jo i henhold til et regelverk. Vi forvalter regelverket, og da er jo den overordnede loven, det er jo matloven. Den og dyrevelferdsloven, det er jo de to lover vi har med oss som verktøy ut på hver eneste inspeksjon vi gjennomfører. Det gir oss hjemmel for å gjøre jobben, og det gir oss grunnlaget for å fatte de vedtakene vi gjør. Og så er jo da dyrevelferdsloven, da, den er jo endret, det er den gamle dyrevernsloven som ble endret for en par år siden. Der det er en innskjerping og en presisering at til og med fisk, ikke til og med, men også fisk, skal behandles godt. Det er klart det er en utfordring i dagens oppdrettssituasjon. Ikke at oppdrettere ikke ønsker å behandle fisken sin godt, men det er store volum, og når noe går gærent, så kan det gå veldig gærent, og da kan det gå utover mange individer. Vi har også det med kraft. Elver som er sånne regulert i forhold til kraftproduksjon, der det settes ut yngel, som da blir tørrlagt når vannstanden går ned. Det er jo heller ikke noe dyrevelferdsmessig forsvarlig. Så dyrevelferden, den kommer inn på mange områder, og mange nye områder. Så når et kraftselskap velger å tappe ned en elv for å få mer kraft, så er det kanskje ikke dyrevelferden på den yngelen det første de tenker på. Men de er faktisk nødt til å tenke på det, mener vi da. Nå støtter vi inn igjen. Så har vi også en lov som går på kosmetikk. Det er litt på sidelinja, men det er klart kosmetikk og kroppspleieprodukter, det er et mangfoldig produktrepertoar. Og det skal jo da være helsemessig trygt. Og ikke minst det skal være merket, slik at brukeren vet hva han enten tar inn eller
har på seg. Så fører vi også tilsyn med de som jobber med dyr, altså veterinarer og dyrepleiere og sånne ting. De har jo også et strengt regelverk å forholde seg til. Og vi har det med avl og plante for edler. Så dette er dagliglivet vårt da. Som dere ser så står det ei der og blar i papir. Det gjør vi mye av. For alle virksomheter i dag skal jo ha et system. En egenkontroll, en intern kontroll. Der de har risikovurdert sin egen produksjon. Og så skal de da ut ifra sine egne vurderinger, lage prosedyrer og rutiner, slik at de sikrer et godt resultat. Vi er også pålagt og ønsker veldig å både kommunisere og veilede med bedriften. Men det er klart, når vi også skal fatte vedtak overfor bedrift, så er det en grensegang mellom veiledning og rådgivning og bli konsulent. Jeg tror mange av våre inspektører kunne ha laget veldig gode internkontrollsystemer, for det har de sett hundrevis av, men det kan ikke vi bidra med. Ja, regelverksarbeidet det endres hele tiden, og vi er en del av EØS-avtalen. Det påvirker oss i stor grad. Vi står ikke fritt til å bestemme selv hva vi gjør. Men vi har noen nasjonale forskrifter, som vi, for eksempel på det som går på sjøpattedyr, val og sel. Det er ikke noe særlig mye av det i EU. Og dermed så har vi da nasjonale forskrifter for sånne sære områder da. Men ellers så må vi følge EØS-avtalen og EU sitt regelverk, nok så slavisk. Vi deltar i mange arenaer for å utvikle regelverk. Og da er jo Nordisk Råd selvsagt en del, men dette her med kodeksarbeidet for å sikre mattrygghet internasjonalt, der er Norge tungt inne, særlig på fiskesiden. Der har Norge, eller vår regiondirektør, hatt ledervervet i en lang periode. Når det gjelder hva vi skal føre tilsyn med, så får vi jo hvert år en bestilling fra Landbruksdepartementet. Bestillingen går til hovedkontoret, og så videre nedover til oss fotfolket. Da. Og det som er helt klart er at vi har ikke ressurser til å gjøre alt vi synes vi skulle ha gjort, og derfor så er det pålagt oss å drive et risikobasert tilsyn. Det vil si at vi har satsingsområder år for år. Vi klarer ikke å ta alt hvert år, og konsentrere oss da om enkeltområder. Men det er noen områder som går att, og det er jo det med dyrevelferd, drikkevatten, fiskehelse. Det er områder som hele tiden er høyt prioritert. Og det med drikkevatten er jo litt rart, for vi innbiller oss at vi har verdens beste drikkevatten, og det har vi kanskje, men det er allikevel store forbedringspotensialer utover. I tillegg så må vi sette av ganske mye tid for å ta oss av bekymringsmeldinger. Altså på Mattilsynets hjemmeside så ligger det en knapp som heter Varsle Mattilsynet. Og den brukes veldig ofte. Da kan alle og enhver gå inn og legge inn en melding, og enten du har vært og spist en plass der du synes hygiena var så der, eller du har en nabo som du synes har behandlet katta si litt dårlig, eller du har en gammel slektning som ikke klarer å ta vare på kyen sine. Så i stedet for å ta konfrontasjon mann til mann, så brukes bekymringsmeldingsknappen, varsler Mattilsynet, veldig ofte.
Da går det melding inn i vårt system og inn i postboksen på det distriktskontoret som har tilsynsobjektet i sin område. Dette ofte må vi da rykke ut straks om en gang. Det er litt ettersom hva meldinga går på. En del meldinger er jo meldinger som helst skulle gått til et annet institusjon, for eksempel helsevesenet. Ja. Vi er nødt til det. Ja, vi får ikke lov til å avslutte en sak uten å begrunne hvorfor vi ikke har gjort noe med det. Så vi følger opp alle, og det er en stor jobb. Heldigvis så er det mange det ikke er noe hold i. Det kan jo være nabokrangler, ikke sant? Bikkja til naboen står på verandaen og bjeffer hele dagen. Bikkja har det veldig greit, men naboen har det dårlig. Men det er ganske krevende å gå inn i sånne situasjoner også, og særlig krevende er det jo hvis det er sånn, ja, folk som ikke klarer å ta vare på seg. Da er vi jo nødt til å ha med oss både lokalt helsevesen og det snakkes så veldig mye om dyrepoliti. Tro meg, vi bruker politiet nesten daglig i vårt arbeid. Så om ikke det heter dyrepoliti, så er Mattilsynet og politiet, vi har en veldig tett kontakt. Med gjensidig utveksling av erfaringer. Og av og til så er vi jo nødt til å be om hjelp fra politiet. Det er heldigvis sjelden, men vi har et godt samarbeid både med politi og lokalt helsevesen ved behov. Jeg ser dere hva vi fører tilsyn med. Primærproduksjon, selvsagt. Bier, honning, fantastiske samfunn, som det er, men liksom på biproduksjon så er det jo smittsomme sykdommer, og en bidronning kan jo sende i posten, så der kan den fort spre smittsom sykdom hvis den ikke er opps. Så disse som driver med bier må jo ta ut prøver og sjekke at bisamfunnet er friske. Det er ikke en stor del av jobben vår, men det er en del. Dagligvarebutikker og serveringssteder, der er det ikke sikkert. Kanskje jeg kan møte oss der. Kristiansund og, eller Nordmøre, gamle Nordmøre. Vi er en del av dette her smilefjes-tilsynet. Slik at her i byen så vil dere ikke finne inspeksjonsrapporter med sånne smilefjes, eller surefjes, eller strekmunn. Det er nå et prosjekt som vi kjørt i Trøndelag, eller i Trondheim, og her på Nordmøre nå i mange år, og nå blir det et nasjonalt prosjekt da. Ja. For å tilsyn med legemidler som omsettes i dagligvarebutikker. Der går det jo mest på at det skal være riktig oppbevart, og at de skal ha det vareutvalget de er pålagt å ha, hverken mer eller mindre. Mattilsynet, vi samarbeider jo med veldig mange andre instanser. Næringen er en viktig samarbeidspartner. Alle næringen. Men det er ikke dermed sagt at vi gjør det næringen vil si at vi skal gjøre det. Liksom Bioforsk, eller Fiskeriindustriens landsforbund, er vi jo i samarbeid med, men vi er også i ganske mye klinsj med, for å si det sånn. Så har vi en, her står det en VKM, og det er en vitenskapskomité. Mattilsynet har mulighet til å bruke ekspertise, internasjonal ekspertise, hvis vi har spørsmål der vi ikke har noe svar. Eksempel der kan du si, vi hadde en sak med import av flis til Averøya, og der det ble påvist noe, det var ikke påvist insekter, men det var spor etter insekter. Og vi var i tvil om hva det kunne ha til konsekvens for Norge. Det var vel flis fra Kanada. Da fikk jo
vitenskapskomiteen da, den ble jo satt sammen en gruppe av fagfolk fra de nordiske landene som vurderer risikoen. Og sånn er det på, og så blir det laget en rapport som vi forholder oss til. Sånn er det på veldig mange felt, så vitenskapskomiteen den brukes jevnt. Og når vi har fått svar derifra, så følger jo Mattilsynet de rådene som blir gitt. Det samarbeidet går jo på hovedkontornivå. Lokalt og på regionnivå så er vi jo i samarbeid med selvsagt med fylkesmannen. Det, særlig på beredskap er jo det viktig. Rovvilt er jo et tema som går over region eller over kommunegrenser. Og så er det flere regionale organisasjoner. Mens vi på lokalnivå, vi samarbeider jo med næringen rundt oss. Og vi samarbeider med lokale organisasjoner, for eksempel sau- og geiteavlslag og sånne ting. Prøve å ha litt oversikt over hva som foregår, og da er vi nødt til å ha kommunikasjon med en del bransjer. Så har vi da en del støttefunksjoner. Jeg nevnte vitenskapskomiteen, men vi har også avtaler med Statens strålevern når det gjelder det med radioaktivitet. Og Institutt for skog og landskap når det gjelder det med plantevern og planteskadegjørere. Ellers er det masse. Vi har ikke lenger laboratorier. I det gamle systemet før 2004 så var det næringsmiljøtilsyn. Og hvert næringsmiljøtilsyn hadde sitt eget laboratorium. Det har vi ikke lenger. Nå er det anbudsrunder, og vårt laboratorium som vi bruker i dag, det ligger jo lokalt i Ålesund eller et i England. Vi syns vi har mistet litt med nærheten til laboratoriekompetansen, men det går seg nå til. Der ser dere jo en som typisk er ute og teller lus på et oppdrettsanlegg. Det er jo en viktig oppgave i disse dager. Fiskehelse, drikkevann og dyrevelferd er fokus. Hva er spørsmålet om lakselus? Ja. Bøtlegger dere hvis dere ja. Dere har myndighet til å bøtlegge. Mm. Dere har myndighet til å stenge ned anlegget. Ja, eller slakt ut da. Slakt ut, ja. Ja. Ja, vi har myndighet, men ikke vi på lokalnivå, det er regionkontoret som sitter og vi fatter vedtak om avlusning, og hvis da oppdrettere ikke følger vedtaket, så blir det anka. Men det er et strengt regime på det nå, ja. Mm, ja. Ja, altså, Mattilsynet hadde tre eierdepartementer, så er det landbruksdepartementet. Er det de som tydeligvis skal ha føringer på hva slags tilsyn skal drive med, og er også prioriteringen, er de andre departementene ikke inne på det? Jo da, men vi får bestillinger fra landbruksdepartementet. Liksom drikkevatten, ikke sant? Det er jo næringsmiddelbiten, så det kommer nok fra helse- og sosialdepartementet. Men det er landbruksdepartementet som sender oss bestillinger, slik at vi skal slippe å få tre bestillinger. For vi får jo en budsjettramme, og det kommer fra landbruksdepartementet. Samordnet før det kom. Ja, det er det. Vi var veldig skeptiske, og vi ønsket oss jo et matdepartement i 2003. Slik som de har i Danmark, men det fikk vi nå ikke. Men vi fikk én matlov, og det var vi veldig glad for før hadde vi jo masse lover også, for å holde oss det. Så det var en egen næringsmiddellov, for eksempel. Så, men det går i grunn greit, altså, for departementet snakker seg mellom, og det er jevnlige møter mellom eierdepartementet og administrerende direktør. Og de er veldig, veldig på, for å si det sånn. Departementet følger med det vi gjør. Og vi blir jo litt satt ut av og til hvis det går noe med regjeringsskiftet, så kom det jo nye koster, og det var mye nytt som skulle skje veldig fort. Men det går noe bra allikevel. Men vi er nødt til å være omstillingsdyktig. Det må vi.
Der står 2013, kunne likevel vært 2014, selvsagt. Vi kjører en umasse overvåkningsprogrammer for å kartlegge situasjonen både for mat og dyr og fisk og miljøgifter. Det er en stor del av jobben vår er ute og ta prøver. Dere har sikkert hørt om multiresistente stafylokokker. Vi har i år vasket alle grispurker på Indre Nordmøre bak øra for å finne ut om de er bærere av sånne sykdommer eller sånne bakterier. Og nå driver vi ute og plukker avføringsprøver fra storfe for å se om de er bærere av den der E. coli, den som gir sånn hus. Nyresvikt hos barn. Så det er jo en jobb, å ut på alle fjøs og plukke kuskit. Det kommer jo da noen svar ut av det, og det er jo det som er det viktige. Så kan Norge dokumentere, for Norge har en veldig god status når det gjelder dyrehelse, og den vil vi jo veldig gjerne ta vare på, men så får vi jo spørsmålet fra omverdenen. Ja, hvordan vet jeg at det har en god status? Og da må vi ha en dokumentasjon på at de har det. Så for eksempel det med kugalskap. Alle kyr, voksne kyr som dør, og alle voksne sauer som dør, uten at de er avlivet for å bli til mat. For alle de dyra blir det tatt hjerneprøver og analysert med hensyn på skrapesjuke eller kugalskap, eller prionsjukdommer. Bare her på Nordmøre har vi tatt 1600 sånne prøver hittil i år. Så det, vi har god dokumentasjon på en del ting. Ja. Og dette er ikke noen hemmeligheter. Alle sånne svar blir lagt på hjemmesiden. Og det tilgjengelig for alle som er interessert. Og utifra det så laget jo Mattilsynet noen råd da. For eksempel på dette her med tungmetaller og radioaktivitet, og ja, det finnes på nettet. Så var det beredskapen. Vi er jo har jo en egen beredskapsorganisasjon, og beredskap er egentlig i fokus. Beredskap kan jo være veldig mangt da. Vi kan sikkert fått med deg Hans Eggmann inne i Romsdalen som sitter helt henger oppe i fjellet der, og tuller at han er. Det var selvsagt ikke Mattilsynet noen viktig aktør, men det var en sauebesetning under mannen, og det var Mattilsynets sitt ansvar å påse at den da ikke skulle li noe nød når mannen datt med, så den ble jo flyttet. Selvsagt da i samarbeid med politi og sivilforsvar og kommune og alle. En annen beredskap som vi er litt bekymret for nå, det er jo situasjonen med alle de gamle atomanleggene i Russland. Det er jo en nasjonal bekymring. Det vil sikkert andre fra strålevernet komme mer inn på. Men det er klart Norge har bidratt med opprensking i Murmansk og har vært hatt fokus på situasjonen i Russland etter ulykka i Tjernobyl i 86. Så det er nok noe som ligger i ryggmargen. En annen ting som vi ser, det er jo dette her med klimaendringer. I Norge er storparten av drikkevannet vårt. Det kommer fra overflate vannkilder. Det er lite med borevann i Norge. Og hvis du har en vannkilde som ligger nede i et dump, det gjør jo mange vannkilder, og du får et forferdelig ras med jord og så tar det veldig lang tid før en stor innsjø stabiliserer seg. Det kan ta et år. Det påvirker drikkevannskvaliteten vår. Så om ikke det kommer noe farlig dette ned fra himmelen, så kan det med ras og oversvømmelser føre til ødeleggelse. Kloakk inn i drikkevannsledningen er jo ikke sunt da. Og det kan skje ved sånne store oversvømmelser. Og hvis det skjer hyppigere og hyppigere, så vil jo flere vannverk få utfordringer. Men vi har jo veldig gode vannkilder i utgangspunktet, hvis de ikke blir forurenset.
Men det er jo et kommunalt ansvar å ha gode og forsyne befolkningen med drikkevatn. Så i sånne situasjoner så er vi jo helt avhengig av et nært og godt samarbeid med kommuneledelsen og drikkevannseier. Vannverkseier. Vi har en beredskapsvakt som er oppe og går hele døgnet. Og vi har også en pressevakt da, som er god å ha. Vi har en organisasjon der det settes stab på hovedkontoret eller på regionnivå, alt etter sånn. Og så ved disse her utbruddene av E. coli, som vi hadde for noen år siden, med dødsfall, så var det jo hovedkontoret som satt og, eller var, hadde stab. Mens når vi hadde svineinfluensa i Trøndelag for noen år siden, så var det regionen som hadde stab. Vi har et omfattende planverk ferdig. Vi har en administrativ beredskapsplan, og vi har en praktisk plan for. Det er en del sykdommer som vi er redd for. Og fordi, altså munn- og klovsjuk, svinepest, alt dette, sånne sykdommer, der har vi helt spikra planer. Der skjema ligger ferdig, det er bare å gå i permen. Altså de står etter på nett. Der er en perm, papir, og en kasse med utstyr som du tar med deg ut. Ut med en gang. Der er kokeboka veldig klar. Gjør sånn og sånn. Ring sånn og sånn. Send prøver dit og dit. Og det er veldig greit å ha. Men allikevel så må vi øve. For bare det å klæ på seg, uten å dra med seg smitte, pakke en prøve. Hvis du begynner å fomle, så gjør det fort feil. Så det med å klæ på seg overtrekkstøy, vi har jo sett med å si Ebola-greien, ikke sant? Hva viktig det er at det blir gjort riktig. Og sånne ting må vi faktisk øve på. Ha på oss overtrekkstøy og munnbind. Og det ser noe litt corny ut når vi står der og tukler, men det er godt å ha gjort det. Ja, altså hendelser skal håndteres i linja. Og vi skal jobbe med det vi jobber med til daglig. Men hvis det skjer en hendelse, så blir jo linja forsterket. Altså linje, da tenker jeg fra nederste utøvende nivå oppover til hovedkontoret. Vi har en veldig sånn streng linjestruktur. Vi går ikke omvei. Så hvis en region får oppdrag for å styre en annen region, så underkaster da den andre regionen seg den styringen. Det er klart at i en situasjon så vil alltid ledelsen sette seg ned og vurdere situasjonen, og da er de tilgjengelige hele tiden. Så når vi setter stab, så må vi på lokalnivå fortsatt gjøre det utøvende jobben, den praktiske jobben. Og da utnevnes det en innsatsleder lokalt, som får ansvaret for å koordinere. Men da er det veldig greit, for eksempel for oss her i vår region, vi har en fagmann på kommunikasjon på regionnivå. Og det er utrolig godt da å si at kan ikke du ta alle telefoner, kan ikke du lage pressemeldinger. For vi ser jo at vi er ikke drillet til sånne renta alle av medier på døra hele tiden. Da blir vi fort litt bakpå. Det er greit hvis tidens krav kommer, men hvis VG og Dagblad plutselig dukker opp på døra, da blir vi tatt litt, eller kan vi fort bli tatt litt på senga. Så da er det veldig greit å ha en profesjonell kommunikasjonsmann som kan dette her. Så har vi forskjellige grupper i organisasjonen da, i en beredskapssituasjon, der alle har sine definerte oppgaver. Der det finnes en grei ensides instruks på hvem gjør hva, og hva du gjør. Altså han som er på logistikk,
Han skal sørge for mat og forpleining og utsending og transport og skaffe nok folk. Og vi er heldigvis sånn at hvis det skjer en situasjon, for eksempel med svineinfluensa oppe i Steinkjær, så ble folket flyttet fra Sunnmøre eller Romsdalen og oppover dit for å gjøre en jobb. Og sånn er det. Det er fleksibelt sånn. Selvsagt så går det jo an å nekte hvis du har gyldig grunn for det, men det kan beordres til forflytning. Men egentlig så er det aldri noe problem, for folk vil gjerne være med, for det er lærerikt. Så det er tiltakskort og huskelister for alt vi skal gjøre. Ja. Det er lokalt at det praktiske jobben går, og vi skal fortsatt ha samme myndighetsutøvelsen, så vi kan da fatte vedtak om å avlive og destruere og sånne hendelser da. Det er ofte store penger det står på, men allikevel så er det lokale leddet da som skal fatte vedtaket, så er jo da regionen eller oppover så er klagesaksbehandleren. Ja. Kokebøker. Det viktigste for oss er jo å fryse en situasjon. Hvis vi får mistanke om en smittsom sykdom, så er det frys-situasjonen som er det viktige. Og da å fryse situasjonen, det innebærer at dyra skal være inne, alle biler stoppes der de står, mjølkebilen må stå ut på krifast, eller mjølka surne hvis det så skal være. Eller dyretransporten blir stående på slakteriet. Og den som er på slakteriet, hvis det er oppdaget en smittsom sykdom der, han blir der til situasjonen er avklart, eller at den blir sluset ut via saneringsenheter. Da er det sivilforsvaret som stiller med sine telt og vasker oss rene hvis vi må ut. Ja. Tenkte jeg skulle gå litt på det med næringsmiddelsykdommer, for det er jo der kanskje de fleste av oss kommer i kontakt med det som kan være zoonoser og slike ting. Zoonoser, det er sykdommer som spres fra folk til dyr og motsatt. Det mest klassiske eksempelet er jo salmonellose. Salmonella, det kan dyr ha. Småfugler har salmonella. Ikke kjøttmeis, men dompap og grønnfink og alt det der. De har ofte salmonella, og hvis vi da er på fuglebrett og gjør rent det uten å vaske hendene etterpå, så kan vi fort få en liten reaksjon, ja. I sånne situasjoner så er det viktig å definere hva som er et utbrudd. For hvis det er to eller flere som har samme sykdommen og mistenker at det er samme kilden, så er det defineres det som et utbrudd. Eller hvis det er flere tilfeller i et område enn det som er normalt. Og der har vi en skriftlig avtale med kommunelegen om gjensidig varslingsplikt. Kommunelegen skal varsle oss hvis han eller hun får inn en pasient der han mistenker at det kan være en smittsom sykdom, og vi varsler motsatt vei. Veldig ofte så er det vel vi som får første varslet, at folk ringer Mattilsynet og sier at jeg var på julebord i går og ble så dårlig. Jeg tror det er maten. Da følger vi opp virksomheten med å spørre om de har fått henvendelse fra flere, og vi varsler også kommunelegen da, hvis vi tror det er mistanke om noe smittsomt, eller at det er matbårent da. Så har Folkehelseinstituttet et sentralt register som heter VSU, og der blir alle sånne hendelser registrert, og da kan alle som jobber med saken gå inn og se og legge til informasjon. Det er nok en fare for at det er underrapportering, fordi at folk tenker at det går over. Og det gjør det jo ofte, men hvis det er en smittekilde i en matvare, så er det viktig å få informasjon
selv om det bare noen få tilfeller spredt utover. Folkehelseinstituttet er jo de som sitter og koordinerer oppklaring av nasjonale utbrudd. Og hvis dere nå har ført meg på radioen litt, så er det jo da et utbrudd av eller en unge som har fått sånn hus, sånn nyresvikt på Sunnmøre. Og der står det, sier jo media at Mattilsynet har gått inn og gjort så mye, men det er jo ikke bare Mattilsynet også. Det er Folkehelseinstituttet som nå har sendt ut spørreskjemaer og som sitter og koordinerer for å finne ut om det er flere. Og det er ofte sånn spredte tilfeller nå av hus. Trøndelagsfylka har hatt flere sånne små utbrudd i forbindelse med barnehager og slike ting. Og da er det viktig å komme raskt på banen. Og ansvarsfordelingen ser dere der. Vårt ansvar er å avklare det som foregår i matkjeden, men vi har ingenting med pasientoppfølging å gjøre. Vi er på ingen måte noe lege. Så vi gjør en oppklaringsjobb for Folkehelseinstituttet. Og så er det Folkehelseinstituttet som trekker konklusjonen. Det er hvis det er utbrudd over hele eller flere plasser. Hvis det er lokalt, så er det kommuneoverlegen eller smittevernlegen som har ansvaret. Både for å bestille en oppfølging fra oss, men også følge opp da pasienten. Det blir raskt en sak der Folkehelseinstituttet blir involvert, men en del sånne små utbrudd blir behandlet lokalt. Men det er veldig viktig at den som blir syk sier fra, for ellers så blir det ikke gjort noen ting. Og virksomheter, når vi ringer og sier at vi har fått en melding om at en som var kunde hos deg i går har vært syk, de er ofte veldig glad for å få tilbakemelding. Ikke minst for at da kan de si at kan de gå inn og se at alt er i orden. Og det er også en viktig informasjon for en virksomhet. Nei, vi har faktisk alt på greit sted. Det kan ikke være her smittekilden er. Men hvis det er noe feil, så er det jo om å gjøre det for eksempel i kjølekjede, så er det viktig å få det ryddet opp. Nå er jeg litt på overtid. Men ved utbrudd så er det et veldig omfattende spørreskjema som vi fyller ut. Det er et spørreskjema som det tar timer å fylle ut, og det er vi som spør, og pasienten eller nær pårørende som svarer. Og da må du huske hva du har kjøpt for 14 dager siden, for eksempel. Ikke så enkelt. Men når folk konsentrerer seg, så er det helt utrolig hva folk klarer. Fordi at de fleste av oss, vi handler på samme butikken, vi har et fast handlemønster. Og noen tar ikke vare på alle kvitteringer, og det er gull verdt. Men det er ganske et krevende spørreskjema, og hvis du er veldig dårlig, så er det ikke noe greit å få sånn 45 sider med spørsmål. Altså. Det har vi forståelse for, men vi pusher litt på. Er det et lokalt utbrudd, så er det et mindre krevende skjema. Her er det da et utbrudd vi hadde for noen år siden. Her ser dere at det er damer mellom 70 og 79 år. De har spredt over hele Norge og en del av Sverige. Og det som var i tillegg var at disse damene hadde katt. Katt? Katt, ja. Det var jo typisk, men det er kanskje sånn gamle damer. Voksne damer har katt. Men vi kunne jo, det tok en tid å klare opp dette, for det var jo spredt overalt. Men det var at dette her var noen driftige husmødre. Og det var altså en fiskeglateng. Og smittekilden var å ta struen og kavringen oppå. Men disse damene her, de har vært så effektive og sultne, at de har smakt på maten før de varmebehandlet den. Mannen, han fikk den varmebehandlet fiskeglatengen. Kjæringa, hun smakte litt på den som ikke var stekt. Så derfor så fikk vi dette her. Men vi spekulerte jo stygt på når katten hadde oppi dette bildet der å gjøre. Men den hadde ingenting med saken å gjøre. For vi først trodde det var kattematen, at kanskje noen hadde smakt på den, men det var jo slett ikke sånn.
Men det fryktelig spennende og litt tidkrevende. Men det egentlig artig å jobbe med sånne oppklaringer. Da var jeg kommet, da jeg brukte opp tida mi å være så der, men hvis det noen spørsmål så får det komme med dem, ja. Nei, jeg synes det var veldig spennende, må jeg si det. Men hvis du skal, det er jo et utrolig bredt fagområde du har da. Men hvis du ser på hva som den største trusselen da, i forhold til AS Norge, hva ville du ha sagt da? Jeg har lyst til å ta de tre største da. Utenfor ditt faglige ståsted. Ja, det blir jo bare helt mye personlig mening, men jeg tror også at det med klimaendringer, de konsekvenser det vil få for drikkevatten, kloak, transport, det er... Og så er jeg jo litt skeptisk det som foregår i øst for oss da, jeg må si det. Når jeg så konsekvenser av Tjernobyl-ulykka, det var i 86, og vi sliter jo med det enda. Det var kanskje ikke det største som kunne ha skjedd borti der. Men akkurat det med klima og den uforutsigbarheten der, vi får inn masse nye arter. Ikke sant? Både fisk og planter og liksom plutselig leve her, og hva vil det ha å si for dyr- og plantelivet vårt? Og klarer vi å tilpasse oss det fort nok? Vi er jo litt, kanskje litt trege da, og ser litt vann. Så jeg vil nok si at klimaendring, og det er det, slik jeg ser det i hvert fall, er det største trusselen vår. Men det kan hende jeg er hverdag pessimist da. Jeg håper jo det. Men så er det jo spennende med hva som er internasjonal handel og alt det. Det er veldig spennende. Men det er jo noe vi ønsker, så det kan jeg ikke si er noe trussel. Jep. Da tror jeg bare sier takk for meg.